Okidoki, nå skal vi ha en konkurranse. Tenk på et tall mellom 1 og 5 million. Yes, har du tenkt på et tall? Da får vi se om det er rett. Det korrekte tallet var 2. Ja, du hadde kanskje det, men det er dessverre litt mer i så fall. 0, 0, 0. 2.648.000. Hva i all verden er det tallet? Jo, det er antall sysselsatte i Norge. Så som dere skjønner, lønn, som vi skal snakke om nå, er et område som berører veldig mange. Både personer og selskaper. Så vi må jo kunne dette her. Vi må også kunne hvordan omhandle skatt. Vi må kunne feriepenger. Og vi må kunne arbeidsgiveravgift. Det er tingene der, hva det er for noe, hvordan beregner det, og hvordan regnskapsfører det. Det er det viktige området vi skal lære oss nå. Så da ser vi litt nærmere på disse tre områdene. I Norge så er det jo tre hovedformer for lønn. Den vanligste kanskje på småjobber er jo timelønn, at den har avtalt en en lønn per time. Hvis en har en litt mer fast stilling, så får en jo gjerne en årslønn. Og akkordlønn, som er kanskje den mest uvanlige, som dere muligens ikke har hørt om, det er at en får per stykk ting en har gjort. For eksempel hvis en produserer stoler, så får en 200 kroner per stol som en har lagt. Eller typisk, de liker ikke sånn type lønn. Akkordlønn. Det jobber de mot. Det første området vi skal se på, det er feriepenger. I ferieloven i Norge så sier det at vi har krav på betalt ferie 5 uker. I over 60 år så har en krav på 6 dager ekstra. Og dette er jo beløp da, som må settes av i regnskapet for bedriften. I det arbeidet utføres, så må det settes av. For det er da kostnaden oppstår. Så ergo 12% feriepenger, kostnaden oppstår når arbeidet utføres. Mens utbetalingen, den skjer i ferieåret. Normalt så får man jo utbetalt ferielønn i juni. Arbeidsgiveravgift, det er en statlig avgift på det å ha folk i lønnearbeid. Går jo til å dekke trygdesystemet i Norge, for eksempel sykepenger. Og den standardsatsen i gruppe 1 er jo 14,1%. Men i Norge så har vi differensiert arbeidsgiveravgift, så det er ulike satser ut fra hvor en bor. For eksempel i Suldal og Sauda, som er de nærme eksemplene, der er det nivå 2 som gjelder, og det er 10,6%. Så det er hvor bedriften holder til som bestemmer nivået på den arbeidsgiveravgiften. Og det siste området vi skal se på er skatt. Da er det jo oss som jobber, som leverer et, eller har et skattekort. Og det er enten basert på en prosentsats eller på en tabell. Så den skatten, vi ser jo ikke så mye til den når vi jobber. Vi har kanskje lønn på 40 000 i måneden, og så trekkes det kanskje 20% i skatt, så det blir 8 000, så da er det 32 000 som vi får utbetalt. Så det er de 32 000 vi får utbetalt som vi ser. Men bedrifter, de skal trekke den skatten. Og de overfører, samtidig med lønnsutbetalingen, så overfører de den skatten de holder igjen til en sperrekonto hos bedriften, og annet hver måned så overfører de det beløpet til myndighetene. Så hva er det skatten går til? Vel, slå på denne siden, så ser du det. Da er vi kommet til en oppgave der vi skal se på nettopp feriepenger, arbeidsgiveravgift og skatt. Og vi tar utgangspunkt i en tannlege som hadde månedslønn på 40 000. Og da er jo spørsmålet, hvor mye er lønnskostnaden for denne her bedriften? Og utgangspunktet er jo da bruttolønner. Hadde han
jobbet fått per time, så hadde det blitt grunnlaget. Hvis han for eksempel hadde 250 kroner timen og 160 timer i måneden jobbet det, så hadde det vært grunnlaget. Arbeidsgiveravgiften er 14,1% av de 40 000, så blir det jo 5640. Feriepengene, det er 12% av grunnlaget, altså av de 40 000, så det blir 4800. Og arbeidsgiveravgiften av feriepengene, da er det feriepengene som er grunnlaget, og satsen er fortsatt 14,1%, så det blir 677 kroner. Så samlet ser vi at lønnskostnaden blir 51.117 kroner for denne her bedriften, når brutto månedslønn var 40 000. Så da er jo neste spørsmålet, hvor mye får han utbetalt? Og der er det viktig, en viktig moment er at grunnlaget, det er det samme. Grunnlaget er bruttolønnen på 40 000. Så grunnlaget er ikke det 51 000, 40 000 bruttolønn. Og så trekken fra skatten. Og la oss si at denne hadde en skatteprosent på 40%. Det blir jo da 16 000 som må trekkes fra. Så netto utbetalt er jo 24 000, sånn som det. Så da har vi sett på hvordan vi regner ut de ulike størrelsene. Nå skal vi se på selve regnskapsføringen. Så da må vi ha noen kontoer. Og dette er normalt de kontoene vi trenger når det dreier seg om lønn. En vanlig bankkonto, en bankskatt, det er jo den sperra kontoen som deres putter inn fysisk pengene for skattetrekk. En skattetrekkskonto, det er en konto som viser hvor mye en skylder myndighetene i skatt, skyldig arbeidsgiveravgift, påløpt arbeidsgiveravgift av feriepenger, det er arbeidsgiveravgiften i forbindelse med feriepengene, det ligger jo litt i navnet. Og så skyldige feriepenger, det er gjeld, hvor mye en skylder i feriepenger, basert på den lønnen som en har utbetalt. Betales jo ut feriepengene når en skal ha ferie, eller i ferieåret. Og så er det lønn, som er en kostnadskonto, så feriepenger, som er en kostnadskonto, og arbeidsgiveravgift. Nå skal vi se på føringen her. Og det jeg anbefaler å begynne med, det er bruttolønner og skatten. Det er her som har rent ut her. Så vi begynner med lønn og skatt. Oi, ikke så veldig fint skrevet, men i alle fall det er når det står. Lønn og skatt, nummer 1. Så det som man kan tenke på er, hvor mye er lønnskostnaden for bedriften? Jo, det er jo 40 000. Så da er det en kostnad for bedriften, og vi kan putte det inn i konto lønn, debit, 40 000, sånn som det. Hvor mye går ut fra bankkontoen? Jo, det er 40 000. Og det fordeler seg litt forskjellig. For av de 40 000, så går jo 24 000 til den ansatte, til oss som jobber i bedriften. Og så går 16 000, det er skatten, inn på den sperra skattetrekkskontoen. Sånn som det. I tillegg så har vi en gjeld, og det er skattetrekken. Vi skylder jo myndighetene 16 000 kroner. Så det vises ved å føre 16 000 kredit på den kontoen, skattetrekk. Og da ser vi at vi har ført like mye kredit som debit. Det neste som er naturlig å føre, synes jeg i alle fall, det er arbeidsgiveravgifter. Og det vi først kan finne er hvor store samlet arbeidsgiveravgift i forbindelse med denne lønnsutbetalingen, altså arbeidsgiveravgift av vanlig av lønner og arbeidsgiveravgiften av feriepengene. Jo, samlet sett er det 6317. Sånn. Så ergo, hvis vi kaller dette nummer to, så er det nå da føring nummer to, arbeidsgiveravgift. Så
kostnaden i forbindelse med arbeidsgiveravgift, den avgiften for bedriften, det er 6317 kroner. Føres debit, konto, arbeidsgiveravgift. Så debitet, og så må vi kreditføre disse to beløpene her, og de føres på to forskjellige kontoer. Og det ligger jo litt i kontonavnet hvor de skal føres. 5640, som er vanlig arbeidsgiveravgift, føres på 2770, skyldig arbeidsgiveravgift. 5640. Derimot det som har med feriepengene å gjøre, føres på 2785. 677 kroner der. Og da ser vi at vi har ført like mye kredit som debit. Så det som gjenstår da er selve feriepengene. Nummer 3 her, det er 4800 kroner. 3 feriepenger. Ja, hva er det for noe? Jo, for bedriften er det en kostnad, så det føres debit, feriepenger, 4800. Og så er det jo rett og slett en gjeld for bedriften. Frem til de betaler ut feriepengene, så har de den gjelden på 4800 kroner på skyldig feriepenger. Så da har vi ført alt her. Jeg kan jo kommentere litt på hvordan det blir med betalingene av disse ulike skatt og feriepenger og så videre. Og vi kan jo først se på skatten. Når den betales, så føres det jo kreditbankskatt og debit skattetrekk. Pengene går ut fra den sperrekontoen, og de har ikke lenger noe gjeld. Arbeidsgiveravgift, hvordan er det med det? Jo, det å betales samtidig med skattetrekken annen hver måned, og det betales ut fra hovedbankkontoen. Så det er ikke altså satt av på en egen bankkonto. Føres kreditbankkonto og debut skyldig arbeidsgiveravgift. Påløpt arbeidsgiveravgift av feriepenger, det er samme. Det er heller ikke satt av på en, spesiell konto. Og det føres kreditbankkontoen og debit påløpt arbeidsgiveravgift av feriepenger. Og det er jo samtidig med at feriepengene utbetales, det er da den arbeidsgiveravgiften skal betales. Feriepengene, det er jo, går jo ut fra bankkonto, og det føres debit skyldig feriepenger. Og når de er utbetalt, så har han ikke lenger de skyldig. Da har han ikke lenger den gjelden. Nå har vi jo snakket en del om når at det forfaller hver annen måned. Så når er egentlig disse terminforfallet? Jo, det er her. Det er 6 terminer i året, 2 måneder. Og betalingsfristen og frist for innlevering av oppgave, det er den 15. i måneden etter. Så januar og februar har forfall den 15. mars, mars-april den 15. mai, og så videre. Så da er vi ferdige med denne videoen, og det vi har sett på er rett og slett lønn og den kollegaen til lønn som heter skatt. Vi så hvordan det beregnes og hvordan det behandles. Vi så O på arbeidsgiveravgift, hvordan det beregnes 14,1% av grunnlaget, og i tillegg 14,1% av feriepengene. Og så så vi også på feriepengene, at de med, dersom de var under 60 år, så var de 12%. Så det var det vi skulle gjøre på lønn.